Vi skal I denne sendingen vesentlig konsentrere oss om den siste kampen mellom Sverige og Norge I denne, dette Europamesterskapet. De akkurat begynt, de I ferd med å avslutte den første omgangen, men vi skal også skjele litt til kampen på bane 2 mellom Skottland og Schweiz. Rekkefølgen før denne runden at Sverige har 8 seire av 8 mulige og leder turneringen og allerede klare Europamestere. Skottland ligger på annen plass med 6 poeng, så har Norge og Vesttyskland 5 poeng. Og det mest spennende I grunn hva som skjer med Norge. Hvis vi vinner denne kampen mot Sverige, så kan vi ta sølvmedalje, men det litt avhengig av blant annet hvordan det går med Skottland-Sveits. Dette var den første stenen til den norske skippen Sjur Loen. Svenskene har 2 stener inne I boet. Svenskene spiller altså denne kampen med røde stener. Mørke for dere som ser I svart-hvit. Og det var Norge som vant lotterekningen og altså skal ha den siste stenen I første omgang. Det veldig viktig, som vi har nevnt ved en rekke ganger dere som fulgte sendingen vår I går. Men her har svenskene vært veldig flinke til å utnytte dette at de begynte og ligger nå med 2 stener inne, som meget vanskelig å ta. Det en åpning helt foran ved Hogline som nordmennene kan gå gjennom med sin siste sten. Men sannsynligvis vil nå svenskene forsøke å dekke til den åpningen, slik at Sjur Loen helt til slutt må legge inn. Nei, forresten, det ser ut som svenskene vil legge inn enda en sten. Vi ser at den svenske viseskip, som Bjørn Rudström, står og peker hvor Ragnar Kamp skal sikte. Og dette svenskenes siste sten I første omgang. Han setter den med en outhand curl, altså den curler mot klokka. Den kommer ikke frem til Hogline en gang og blir da tatt ut av spill. Det var vel en misslykket sten, Lars Tvedder? Absolutt, og nå har vi sjanse til å redde oss I landet likevel med et innlegg. Sjur Loen trenger ikke å gå etter den beste svenske, men bare forsøke å legge inn I det hvite feltet av sirkelen. Kan han for eksempel prøve å få ut den røde første stenen, den som ligger nærmest han selv, altså til venstre I bildet her, og så da blir liggende igjen selv der inne. Ja, det for trangt å gå inn på den. Han spiller på en innlegging. Han har mange meter å gå på. Den ser for rask ut. Og går igjennom. Ja, den var helt mislykket, og dermed vant Sverige første omgang med 2-0. Og det betyr at svenskene også skal begynne å spille I annen omgang. Norge altså siste sten også I annen omgang. På bane 2 så endte den første omgangen med 0-0, altså blank bod til slutt. Som stillingen mellom Skottland og Schweiz da etter første omgang. Men vi tar oss tilbake til bane 3 vi. Hvor da... Ja, vi kan følge denne stenen opp til bo. Det altså den første sveitsiske stenen I annen omgang. Og den legger seg fint inn I boet. Nå det Christer Mortensson, 22 år gammel teknisk student fra Härnösand. Det vil si at alle disse 4 svenske spillerne, som studenter av forskjellige slag. De har tatt seg et friår etter de ble verdensmester I Karlstad I slutten av mars I år. Så har de tatt seg et friår fra studiene, og hvor de bare konsentrerer seg om curling. De har vunnet 22 kamper av 23 mulige nå I den nærmeste fortid. De kommer direkte fra Kanada, hvor de vant en stor turnering så sent som for en uke siden I Toronto. Christer Mortensson setter den første stenen I annen omgang. Og jeg tenker han prøver å legge opp akkurat som I første omgang. Når de har første sten, så forsøker de å få sin første så vidt over hogg, men denne ble for kort, og de tar den bare ut av banen. Hogg den han passerer akkurat der, ja. Altså denne tverrstreken som 10 meter fra hack. Hack dette utgangspunktet hvor de står når de skal sette sten. Så den første norske stenen som satt av Roar Riise, 20-åring, og alle de 4 norske spillerne kommer altså fra Brumunddal Curling Club.
Det Dagfinn Loen og Morten Søgaard som koster, og det Sjur Loen som skip. Det virker som nordmenn... Den var for rask den også. Ja. Men den ble hengende I sirkelen. Han markerte på forhånd at han ville ha den foran, som et ledd I det taktiske opplegget, en såkalt corner guard, og derfor sluttet de norske å koste. Men den jo bra, den teller. Den enkel å få ut. Så skal Christer Mortensson sette sin andre sten. Altså la meg repetere at hver spiller har to stener I hver omgang. Og først spiller da enerne mot hverandre andre gang, så spiller toerne mot hverandre og treerne og firerne. Denne stenen den vil vel slå ut den norske og bli liggende. Nei, den svenske stenen går også ut, og vi har blank bo etter at det satt tre stener I kampen. Så det Roar Riise da, som skal sette sin andre og siste sten I annen omgang. Vi bør vel nå enten få 0-0 eller aller helst vinne denne andre omgangen, slik at ikke svenskene får et forsprang. Ja, de spiller nok for å få to poeng og utligne den svenske ledelsen. Nå ser vi at nå kommer denne stenen omtrent sånn som han ville hatt den første. Litt for kort, den ligger så vidt over hogline og med. Hogline altså denne tverrstreken, la meg nevne det igjen. Og der den blant annet til at de som setter stenen må slippe stenen før de passerer denne hogline. Så kommer turen til den svenske toer, som Håkan Rudström. Det to brødre Rudström her, Håkan Rudström og Bjørn Rudström. Håkan, som skal sette stenen nå, han 20 år gammel. Og her ser vi Ragnar Kamp, som skip, 23 år gammel, og han viser med kosten hvor stenen skal settes. Konse og kondisjon til å spille curling på toppland. Den var vel ikke helt heldig. Ikke ut fra det jeg sa, men det mulig at han ønsket å få den foran likevel. For å hindre, altså dekke til 10 sentrum I sirkelen, den bør helst være åpen til å komme inn der og redde seg I slutten av en omgang dersom det ligger dårlig an med det laget som siste sted. Dette var Dagfinn Loen, den norske toer, som bror av Sjur Loen, skippen. Som satte denne norske stenen, og den ble vel også litt hard. Nei, den ble liggende I boet. Og den ble gjemt bak den norske hvite, så nå applauderes den naturligvis blant det fåtallige publikum. Legg merke til at Ragnar Kamp, den svenske skip, har lov til å koste på norske stener når den har passert denne tverrstreken gjennom sentrum I boet som kalles kostelinje, eller T-line. Nå markerer Ragnar Kamp at han vil ha et nytt innlegg I boet. Inn mot den norske stenen. Han skal gå omtrent samme vei som Dagfinn Loen. Det Håkan Rudström som setter sin andre sten. Som vi hører så ropes det mye I curling. Det skippene da som roper når det skal kostes og når det skal stanses. Og den ser fin ut. Nei, den passerer den norske stenen. Og så kostet Sjur ut. Fint, da har vi kanskje et lite overtak nå I annen omgang. Absolutt, og nå legger han inn på motsatt side. Og klarer han det, så har vi to inne, og dersom lagene fortsetter å lykkes med sine oppgaver, så vil Norge få to poeng til slutt. Men det langt fram. Det Dagfinn Loen igjen altså, sin andre og sin siste sten I annen omgang. 22 år gammel Dagfinn Loen. Den virker hard på meg. Ja, men det litt tregt ut på den siden hvor de ikke har spilt før. Den kommer. Du ser noe koster, Morten. Ja, helt vellykket. Ja, perfekt. Helt perfekt. Og det ligger så langt fra hverandre at han kan ikke med et slag ta begge. Hvis han prøver den svenske. Så da turen kommet til den svenske treer. Som Bjørn Rudström, 22 år gammel. Altså eldre bror av Håkan Rudström. Alle fire fra Härnösand I Sverige, som jeg vel har nevnt. Det jo ganske artig at både I Sverige og Norge så faktisk tyngdepunktet I curlingen, kvalitetsmessig, utenfor sentrum, altså Stockholm og I Sverige og Oslo I Norge.
Ja, nå får vi se om den passerer. Spørs om han gjør likadant som sin bror. Igjennom også den. Ja, det kan være nei. Nå ser Sjur Loen om den henger, det vil si så vidt inn på sirkelen, men det tror jeg ikke den er. Altså det siktes ovenifra og ned, så stenen behøver ikke berøre isen. Og la oss med en gang nevne om disse fargene, eller aller først la meg nevne at det Morten Søgaard, den norske treer, 20 år gammel, som setter denne stenen. Hvis vi kan få en 100% vellykket sten her. Så har vi tre. Og det får vi. Ja, nå spiller de norske gutta bra. Det vil si den ligger vel kanskje litt tett på den andre norske stenen, slik at svenskene kan få ut begge med én sten. Da må de være maksimalt heldige. Han fikk stenen omtrent dit Sjur hadde pekt på forhånd. Han ville hatt den litt lengre fram. Men nå ser vi Ragnar Kamp, han peker på denne første norske stenen. Det må settes da en hard sten for å få ut begge de norske, og det atskillig vanskeligere å treffe eller sette presist med harde stener enn når man skal sette løst. Han må treffe på utsiden av den første norske. Og Bjørn Rundstrøm igjen også. Og den perfekt. Svenskene har plutselig fått et lite overtak. De har shotten, som det heter, altså den nærmeste stenen. Men nå peker Sjur Loen på denne stenen. Og den svenske, den må bort. Men den blir vel umulig å få bort uten samtidig å ta bort den hvite norske. Ja, det er akkurat samme situasjon for Morten som det var for svensken nå. Så den røde svenske blir sannsynligvis liggende igjen hvis han treffer. Men det gjelder å treffe. Ja, nå situasjonen den som vi ser, at svenskene har den nærmeste stenen, den som nærmest sentrum, leder altså 1-0. Selv om da Norge har også to stener inne i boet, så teller ikke det, fordi svenskene har den nærmeste. Og hvis vi nå hadde sett ovenifra, så ville vi kunne se at nå ligger den røde svenske stenen som tidlig ble lagt som gard, den ligger nå og hindrer oss i å kunne treffe shotten deres. Der hadde vi hatt en stor fordel av å ha åpent foran sentrum. Der ser vi den røde svenske rett bak hodet på Ragnar Kamp. Det går an å skru den norske stenen inn. Den ligger ikke helt skjult. Altså skru den, la den køle inn mot den svenske stenen. Og da kan de bruke den svenske stenen som rygg. Altså la den norske stenen stanse mot denne svenske. Neida, det ingen umulig oppgave, men det vanskelig. Og nå har svensken mulighet for å legge nok en gard. Vi får se. Men vi har altså fordelen av å ha siste sten i omgangen. Men vi skulle helst vinne 2-0. Ragnar Kamp, svensk skip, skal sette stenen, og det Bjørn Rundstrøm som viseskip. Ragnar Kamp, 23 år gammel forstkandidat. Men altså i øyeblikket curlingspillet på heltid. Han vant det uoffisielle Europamesterskapet i 1974, da blant annet sammen med Christer Mortensson. Det virker som han har tenkt å legge en guardia, en ny guardsten. For å gjøre det enda vanskeligere for nordmennene å komme til denne svenske shotten. Men den var ikke heldig. Der skjedde noe som veldig sjelden skjer i curling. Han traff en sten som hadde passert hogg, og jeg har selv ikke kommet over denne røde hoggline. Men fordi han traff en sten som lå på andre siden, så har den lov å være med i spillet og skal ikke bort. For normalt skal altså stener som ikke kommer over hogline, de skal bare tas ut av spillet. Ja. Så her er det åpning til å gå gjennom den porten, men og han trenger bare å treffe så vidt, for vi har to norske stener inne. Så vi kan altså teoretisk vinne denne omgangen 3-0. Ja.
Sjur Loen, norsk skip, 19 år gammel bare, men med lang internasjonal erfaring, debuterte I 1974 I Bern I dette uoffisielle senior EM. Vært med I fire verdensmesterskap. Unnskyld, det var I VM I Bern, ja. Den kommer forbi og snerter en svenske. Og det var nok. Vi har to. Ja, muligens bare en. Muligens bare en. Det ser ut som de to bakere, altså den hvite og den røde, den norske og svenske, ligger nok så likt, så der må det vel kanskje måling til. Hvis dette situasjonen, men altså jeg gjentar at det situasjonen ved slutten av omgangen som teller. Men selvfølgelig hver eneste sten I omgangen viktig. Nå har hvert lag en sten igjen. Ragnar Kamp har svenskenes siste. Og den veldig viktig. Her får vi repetisjon. Se hvor fint den traff. Smøk seg forbi tre stener som lå I garden. Og treffer altså den svenske og får den ut. Hadde den kølet litt til, så hadde den norske blitt liggende. Og den svenske har vært ute. Svenskene må prøve et innlegg nå, altså et innlegg så nær sentrum I boet som mulig. Den går forbi garden. Ja da. Og den helt perfekt. Men den lettere å ta, tror jeg, enn den forrige Sjur skulle ta. Så her har vi sjanse til I alle fall to, kanskje tre. Det henger på disse to I ytterkant baktil. La meg bare skyte inn at Skottland på bane 2 vant den andre omgangen med 4-0. Og det ikke så veldig bra med tanke på norske sølvmedaljer I Europamesterskapet. For Skottland har altså ett poeng mer enn Norge før denne siste runden. Og der så man også at skottene blanket første omgang da de ikke kunne få mer enn ett poeng for å utnytte fordelen av siste sten, hvilket de altså klarte. Men nå konsentrerer vi oss om Sjur Loen. Annen omgang, siste sten. Han setter den med stor fart. Kan vi slå ut den svenske stenen og bli liggende selv? Ja. Off. Men vi fikk shotten I alle fall. I alle fall har vi vunnet 1-0. Kanskje 2-0. De roper på måling, ser det ut til. Muligens vi må få måling mellom de to stenene som vi antydet. Se hvor fint den passerer. Så traff den ikke helt 100% riktig. Nei, han tok med vår der ute på siden. Det var synd. For da hadde vi enten vunnet 2-0 eller 3-0. Nå vinner vi altså. Ja, nå blir det ikke noe måling. Det virker som de bestemte seg for at det var den norske som lå nærmest. Hvis det ikke var en tabbe, altså at stenen ble tatt for fort av Roar Riise, vi får se. Det ble bare 1-0 til Norge I den andre omgangen mot Sverige, og stillingen altså 2-1 til Sverige etter to omganger. Og vi hopper fort over på Skottland-Sveits, hvor vi mot slutten av tredje omgang. Skottland leder 4-0, og det var den skotske skip Ken Horton som satte den stenen og slo ut en sveitsisk sten, og la seg selv på shotten, altså på den nærmeste stenen, og det forandret jo situasjonen veldig for sveitserne. Det beste for Norge hvis Schweiz skulle slå Skottland, da har vi sjanse på sølvmedaljer, hvis vi selvfølgelig slår Sverige. Schweiz som jeg sa I går, titelforsvarere, men med et annet lag. Dette laget som spiller her I denne turneringen kommer fra Basel, mens det skotske laget heter noe så fint som Carmanock and Rutherglen Curling Club. Paul Hofer sveitsisk skip. Han må få bort den røde, altså sveitserne spiller med hvite, la meg skynde meg å si det, det så dere vel selvfølgelig nå. Med hvite stener. Få bort den røde skotske. Og det greide han, men han fikk også bort sin egen. Nei, han greide ikke å få den skotske helt bort, den henger så vidt det I bakkant av boet. Og Skottland leder 1-0 I denne tredje omgangen.
Det lå lenge an til en 2, eventuelt 3-0 seier til sveitserne I tredje omgang, men plutselig har situasjonen forandret seg. Og det fine var med Ken Hortons sten at den ikke bare tok vekk den sveitsiske som lå foran, men at den rullet, som vi sier, over bort mot den sveitsiske stenen til venstre I bildet. Og når nå sveitserne forsøkte å få ut skotske stenen, så fikk de med sin egen, og det var det beste skottene kunne håpe på. Ken Horton, 20 år gammel. Skottene har et ungt lag, de også. To 20-åringer, to 19-åringer. Det den nest siste stenen I denne tredje omgangen. Og de har bare å prøve et innlegg. Og den legger seg vel helt nesten perfekt. Vel, ikke helt perfekt. Jeg tror at Paul Hofer kan greie å få ut begge de skotske stenene. Med, eller I hvert fall den nærmeste shotten. Altså den som ligger nærmest sentrum med sin sten og vinne denne omgangen 1-0. Men det anser han nok som et halvt nederlag, for med siste sten bør man helst ha 2 poeng. Og fordi at skottene har en sten I bakkant, så tvinges han til å ta 1 poeng faktisk. En maksimalt heldig sten vil kunne få ut begge og selv gli ut. Men det blir nok 1 til Schweiz hvis han treffer. Hvordan sveitserne koster. Den treffer litt skjevt. Går ut, men Schweiz vant 1-0 I tredje omgang og reduserte til 4-1. Altså stillingen 4-1 til Skottland. Og på bane 3, hvor Norge og Sverige spiller, der har Norge 2 stener. Ja, begge lag har 2 stener igjen. Men det altså Sverige som har siste sten I omgangen. I tredje omgangen, fordi Norge vant den andre omgangen. Svenskene har en rød sten som så vidt henger I boet. Vi så den ut til høyre der. Så kommer Sjur Loens første sten. Man skal helst treffe den I innerkant. Det totalt mislykket. Den passerer. Og nå har svenskene, som vi sier, tempo, for nå kan svenskene legge inn en på den motsatte siden. Og hvis Norge da greier bare å få ut en av de, så kan svenskene med sin siste sten igjen fjerne den norske. Og kan altså vinne 2-0 I tredje omgang. Ragnar Kamp skal sette sin første sten. Som du vel har bemerket, han spiller med venstre hånd, og derfor spiller han fra det andre. Det to hekk ved enden av banen, og venstre håndspillere må bruke det til høyre for å få stenen ut langs midtlinjen, mens høyre håndspillere bruker det til venstre. Det dere hører smeller så voldsomt, det de franske blumene, som overtrukket med et spesielt stoff, slik at det virkelig smeller I isen når de koster her. Her ser vi et bilde av dem. Ja, det 2 som bruker brooms og 2 som bruker brush. Altså vanlige europeiske koster. Men så Ragnar Kamp klar. Det beste vel, som Lars Tveter nevnte, et innlegg på motsatt side av den røde stenen som allerede ligger der. Hvis den da kan køle rundt denne røde guardstenen som vi ser til venstre også, så blir det enda vanskeligere for Sjur Loen å få ut de svenske stenene. Den kommer ikke frem. Det flere enn norske skipper som kan bomme. Da situasjonen straks litt lysere for nordmennene. Sjur Loen skal ha sin siste, sette sin siste sten nå I tredje omgang. Han har ikke noe annet å gjøre enn å få ut den svenske stenen. Morten Søgaard står og peker her med kosten, markerer. Og Sjur Loen, han spiller med høyre hånd.
Ser du gant, han ligger I sliding. Og den vil køle seg over. Kanskje for mye. De koster for at den skal slutte å køle. Men den treffer og får bort sten. Men den burde vel ha truffet på motsatt side, slik at den kanskje hadde blitt liggende inne I boet selv. Ja, og da tvunget det for svensken til å gjøre en oppgave. Nå tror jeg kanskje at Ragnar Kamp vil blanke, det vil si ikke sette inn en sten for å unngå å vinne bare 1-0, slik at de har siste sten også I neste omgang. Men man vet jo aldri. Nei, I en jevn kamp så kan det lønne seg å rive seg litt løs. De har jo 2 poeng fra første omgang, men den så rask ut. Det ingen til å koste, han kjører den igjennom. Altså her får vi da antagelig et eksempel på at de velger å blanke omgang, selv om de lett kunne ha vunnet den 1-0, så det en enda større fordel å ha siste sten I neste omgang, og kanskje vinne den 2 eller eventuelt 3-0. Men stadig 2-1 til Sverige etter 3 omganger. På bane 2 det bare 2 stener igjen I den fjerde omgangen mellom Skottland og Schweiz. Schweiz med hvite stener skal sette sin siste sten, og I øyeblikket så har de shotten, det vil si en sten I boet. Paul Hofer setter sveitserne siste sten, og jeg minner om at Skottland leder 4-1 etter 3 omganger, så de bør vel nå prøve å redusere hvis de skal hjelpe Norge til sølvmedaljer. Og den glir fint inn, skyver deres egen sten inn og blir liggende som en gard. Men den henger ikke, den siste sveitsiske stenen, så de har bare en sten I boet, sveitserne. Men det Ken Horton for Skottland som skal sette omgangens siste sten. Spillet stammer jo altså, som jeg har nevnt tidligere vel, fra Skottland. Curling kommer altså krølling, eller skruing som det heter, som går på denne rotasjonen som spillerne bevisst setter stenen I når de sender den I vei. En hard sten som Ken Horton satt, han vil prøve å slå ut begge de sveitsiske. Det greier han ikke, og Schweiz vant omgangen 1-0 og reduserte til 4-2 etter 4 omganger. Så skal vi hoppe over på Sverige-Norge, hvor de I ferd med å avslutte 4. omgang der også, og hvor Sverige leder altså 2-1 etter 3 omganger. Svenskene spiller med rød eller mørke stener, og Sverige har 3 stener igjen. Norge har 2. Det betyr at svenskene har siste sten I omgangen, og det Bjørn Rudström som setter sin siste sten. Og her kan man se hvordan Norge har bygd opp med en hvit sten som gard foran sentrum, fordi altså at svenskene har siste sten. Nå virker det som denne køler inn bak, men den vel for hard vel, og der begynner nordmenn å koste for å prøve. Nei, det ble liggende veldig fint. Og den norske hvite på midtlinja her ser vi ligger som gard og stenger for den svenske som ligger bak der. Det Sjur Loen som skal sette Norges nest siste sten I omgangen, og det Morten Søgaard som står og viser som viseskip hvor den skal settes. Her ser vi Morten Søgaard til venstre I bildet. Sjur kan jo bare gjøre akkurat det samme som svensken, legge inn med samme fart, og hvis han heldig og treffer litt til venstre på sten, så vil han bli enda bedre gjemt bak sin egen norske. Så egentlig ingen håpløs oppgave. Her vil vi se hvor fint dette med kølen kommer fram. Vi får håpe det at vi får se det fint. Ja. Men Sjur Loen, han har vist flere ganger I denne turneringen at han en førsteklasses curlingspiller selvfølgelig. Godt gjort av disse gutta fra Brumunddal som ikke har noe hall å spille I. De må enten spille på Mjøsisen, det gjør de vel kanskje ikke. Men de må spille på naturis eller reise til Oslo hvis de vil spille innendørs. Den kommer. Og
den hänger väl. Ja. Den hänger. Den berörer inte den blå cirkeln, men jag tror hvis man siktar rätt ovanifrån att den vill beröra likväl och det är det viktiga. Men den ligger öppen så Men du fick ut en svensk och det var det viktigaste. Men här tror jag Sverige vill dra fördel av att de har sista sten I omgången. Tredje omgång endte jo 0-0, men så vant alltså Norge den andra omgången 1-0, så därmed har Sverige också sista sten I fjärde omgång. Ragnar Kamp. Det vi kan hoppa på här, svenskarna spelar nu med urvisern. Tidigare har de hela tiden spelat mot urvisern och detta är lite okänt is för dem. Og det sier seg at midtbanen som de spiller på litt vanskelig å bedømme, så kanskje han bommer. Vi får håpe. Ja, han setter en inhand curl, altså en curl med urviseren. Den har fin fart og den vil treffe, men den vil gå ut selv. Og det var vel ikke helt 100% vellykket. Den burde vel der ha ligget, men da måtte han ha satt den atskillig løsere enn det han gjorde. Ja da, det var... Han måtte, når man ikke kjenner isen, som vi sier, så spiller man litt raskere for å være sikker heller på å treffe en på helt presisjonsspill. Så det var en fordel for oss at den norske ble liggende som den gjorde. Sjur Loen passer på å tørke av stenen, børste av stenen på undersiden, så det ikke noe is eller ujevnheter eller hår som ligger der. Han må prøve et innlegg, det hans eneste sjanse, for Sverige har den siste stenen som nevnt flere ganger I omgangen. Dagfinn Loen og Roar Riise koster. Og den ser fin ut. Nå må den bare forbi den norske stenen I forkant. Og det klarte den så vidt. Og den nesten helt perfekt. Den kølet litt på slutten også og la seg bak den norske guardstenen. Og der peker Bjørn Rudstrøm at den må treffes og fjernes. Og det vel ikke utenkelig at svenskene velger å blanke også denne fjerde omgang. Ja, det vanskelig å komme ned på og bli liggende, men det lett å bare snerte stenen og få den ut. Ja, lett og lett. Men det lettere. Vi ser her I midtlinjen, eller så, hvordan stenene ligger. Her ser vi det igjen. Den norske hvite, den ligger gjemt bak denne andre norske hvite, som ligger altså utenfor boen midt på midtlinjen. Og det akkurat det de spilte for hele tiden. Legge opp en gard I midtlinjen foran, for så med sin siste sten og gjemme seg bak den. Og nå titter svenskene fælt. Hvis nå Ragnar Kamp bommer, så har vi utlignet til 2-2. Og det selvfølgelig absolutt ønskelig for nordmennene. Og der ser vi jo han blanket forrige omgang hvor han hadde sjanse til å få ett poeng. Nå står han faktisk I fare for å miste det poenget, så han spilte litt høyt spill. Og I så fall vil nordmennene stjele poeng fra svenskene, som det heter. Altså I en omgang der svenskene hadde siste sten. Men så kommer den siste stenen. Postet litt å begynne med, men så holder de opp, og det ser ut som de fornøyd. Ja, den vil treffe, og den vil... Nei, den norske tror jeg ligger nærmest. Den kom ikke langt nok ut. Jeg tror faktisk at den norske stenen... ligger nærmest, og det betyr at nordmenn vil vinne. Det virker som Bjørn Rudstrøm pekte ned på den norske stenen, og at nordmenn I så fall vant fjerde omgang med 1-0, og dermed står det 2-2 etter fire omganger. På bane 2 så leder Skottland 4-2 over Schweiz etter fire omganger. Nå det siste sten I den femte omgangen, Og hvis vi ser I boet, så har sveitserne to stener inne, mens skottene ikke har noen. Og der det Ken Horton som setter den siste stenen. Han må få bort helst begge de sveitsiske stenene inne I boet. Og det greier han, og den skotske blir vel liggende nærmest, så vidt jeg kan se.
Det var en hårfin passering, men det ble ett poeng til Skottland. Og dermed så økte de ledelsen til 5-2 etter fem omganger skottene. Det virker som det går da mot skotsk sølvmedalje I denne turneringen. Og på bane 3, der det står 2-2 mellom Sverige og Norge, så har nordmenn tre stener igjen. Og det samme har svenskene. Horten Søgaard setter sin siste sten. Svenskene har to stener inne I boet, ser vi. De må I hvert fall fjerne den ene. Det virker som det går bra. Ja da. Og de flyttet også på den andre svenske, men nå ligger den andre svenske veldig godt gjemt bak den norske garden som vi ser. Hva skal de gjøre her, Lars Tveter? Nei, de fortsetter å presse. Hvis de legger inn en sten til, så må nordmennene bare gå på den, for den garderte sten kan de ikke ta. Og I og med at svenskene har siste sten, så vil de, under forutsetning at alle klarer sine oppgaver, få to poeng. Men vi har sett tidlig I denne omgangen at svenskene har misset litt for mye. De fire første stenene var faktisk mislykket, men så fikk de en meget både god og heldig sten som kom inn og la seg bak våre frontstener. Det Bjørn Rudström, den svenske treer, som skal sette denne sin siste sten, og svenskenes tredje siste altså. Nordmennene har to stener igjen. De prøver da vel et innlegg på motsatt side. Kostes ikke foreløpig. Nei, den ser rask ut. Jeg tror den vil legge seg perfekt inn I boet. Ja. Det gjorde den, og det fine var at den la seg bak den stenen som lå der på forhånd, slik at nordmenn ikke med ett slag kan ta begge, sånn som de holdt på å gjøre med sin forrige. Men det ingen umulig oppgave for Sjur, og treffer han riktig, så gjemmer han seg enda bedre bak den hvite norske stenen som ligger på senterlinjen. Han kan faktisk bruke denne røde stenen til høyre og støtte seg på, og kanskje ja. Gli inn da nærmere sentrum I boet enn den svenske stenen. Ja, da, det vil han gjøre hvis han bare treffer presist. Og Norge har spilt veldig godt. Det har virket oppmuntrende med disse stjelingene. Eller denne stjelingen. Det var ikke så bra at Skottland økte nå ledelsen til 5-2, for hvis Skottland da vinner I kampen på bane 2, og det virker som Vest-Tyskland slår Nederland på bane 5, så vil Norge kanskje havne på fjerdeplass, la det være klart med en gang, men kampene ikke avsluttet. Den blir bra. Og treffer ikke. Nei, den blir liggende. Ja, den blir liggende nærmere sentrum. Og vi har shotten I øyeblikket. Men den lettere å ta, den ligger åpent. Den skulle vel. Ha truffet litt mer på venstre side av den svenske stenen, kanskje, men det hadde vært I så fall at den hadde truffet 100%. Nå var det bare, skal vi si, 98%. Ja. Eller 96. Se her hvordan den sniker seg forbi den norske guardstenen og treffer litt for mye på midten eller på høyre side av den svenske. Det så for meg ut som når vi så den på slow at den falt, som vi sier, tilbake igjen. Den hadde fin køl I riktig retning, men så rettet banen seg ut på slutten. Det kan være at isen litt vanskelig, og det skal vi nå se, kanskje kan felle svensken. Men la oss for all del ikke klage på isen her I Askerhallen. Jeg har hørt mye lovord fra disse litt bortskjemte spillerne, at arrangørene har fått til helt førsteklasses forhold I Askerhallen under dette Europamesterskapet. Ragnar Kamp, svenskenes nest siste sten. Han må fjerne den norske. Stor fart på den. Det kostes voldsomt. Kan altså forlenge banen med opp til 4 meter. Og den treffer perfekt. Og glir inn bak. Og dette blir en enda vanskeligere oppgave for Sjur Loen. Han må prøve å få til en sten som køler bak og kan stanse akkurat
med støtte I denne siste svenske stenen. Og hvis den blir liggende sånn som hans forrige, så risikerer vi at svensken gjør det samme en gang til som han gjorde nå, og da ligger svensken han for 3 poeng. Så dette et meget avgjørende punkt I kampen. Sjur Loen, Norges siste sten I 5. omgang. Køler outhand, altså mot durviseren. Ikke kost, sier Dagfinn Loen. Ikke kost. Den blir for hard, og den bommer. Ja, den var mislykket. Og dermed vil antagelig Sverige vinne denne omgangen med 3-0. Han har hele sirkelen å gå på. Nå han jo ikke avhengig av å komme så nært sentrum som han var I stad. Bare den berører ytre sirkel, så det en tellende sten. Og I en så jevn kamp som dette, så har ikke Norge råd til å tape 3 poeng. Men vi venter og ser. Det I hvert fall, hvis vi skal se litt positivt på det, at vi får siste sten I neste omgang. Og da det jo fort gjort å redusere, eller vinne den omgangen 2-0. Ja, det I hvert fall mulig. Og så det plutselig spenning I kampen igjen. Men la oss nå I hvert fall se om svenskene greier å få inn 3 stener. Det burde være litt match for Ragnar Kamp, men jeg synes den ser veldig langsom ut. Han løper opp og med å koste selv. Den blir for kort, skal vi være optimist. Der kommer også Bjørn Rundstrøm ut og koster. Nei, den vil henge. 3-0 til Sverige I 5. omgang, og de leder med 5-2 etter halvspilt kamp. Og på bane 3 har Sverige og Norge hver 2 stener igjen I den 6. omgangen. Hvis vi titter litt på boet, nå står de norske spillerne og skjermer fælt der. Men Sverige har 2 stener nærmere sentrum enn den beste norske. Og nordmennene har siste stenen I 6. omgangen. Ragnar Kamp setter sin første sten. Det ligger en ganske kompleks gard foran boet. Og den var helt mislykket. Jeg så ikke riktig hva som skjedde, men det var noe I isen som, eller kanskje en strå under stenen som bremset den opp. Og der var vi heldige, men allikevel, vi har vansker på tross av siste sten, fordi vi har lagt oss selv foran I stedet for å trekke inn. Stenene som skulle vært innlegg har vært for korte, så det har vært dårlig norsk spill en stund nå. Det en liten port, det en liten åpning mellom de 2 hvite norske som ligger der? Skal vi se på dette bildet, her får vi det. Ja, ja det plass. Men for så vidt, om han prøver det, så vil han sannsynligvis, dersom han mislykkes, slå på en av de stenene som ligger og lage bedre åpning. Så jeg synes han bør prøve en innlegg gjennom porten, og muligens da åpne hvis han mislykkes. Og hvis han lykkes med det, så vil han kunne støtte seg på denne svenske stenen, som ligger nesten på 10, altså på sentrum I boet. Sjur Loen, Norges nest siste sten I 6. omgang. 5-2 til Sverige altså etter 5 omganger. Og vi har siste sten og bør helst redusere med minst 2 poeng. Men her får vi være glad om vi I det hele tatt får poeng. Ja, den har veien. Se på det. Oi! Nei! Den var så vidt borti, men det var ikke mange millimeter. Nei, og der har man håpet å si veien mellom Kapitol og den tarpeiske klippe. Den en lille millimeteren der gjorde at stenen var helt mislykket, mens den altså kunne ha vært perfekt. Men nå åpningen litt større. Og her får vi den I repetisjon. Se hvor lite det manglet for at den hadde sneket seg igjennom. Skal vi tippe på... Ja, 0,5 centimeter. Ja. Men han hadde jo ikke mye å gå på den andre siden heller, så det var en perfekt sten, men som altså ikke ga uttelling. Men vi har jo den norske stenen med ut på siden, så den kan bli en 2-årssten den. Ragnar Kamp skal sette svenskenes siste sten. Og nå han nøye med busta. Han skal ikke ha en sten til å stoppe. Han, den røyter den der brumen. Vi så han reva av noen bust. Den laget av et spesielt type strå.
Men med en gang skynder man å si at curling jo egentlig en veldig billig sport for utøverne, for disse kostene koster vel en fra 40-50 opp til 100 kroner, og stenene som dyre tilhører jo på banen, så de reiser ikke rundt I verden med den I kofferten. Men la oss følge denne siste svenske stenen I den sjette omgangen. Han vil legge en guard, det helt tydelig, for å tette helt igjen. Ja. Jeg tror ikke den gjorde en aning trangere, men åpningen like bra som I stad. Så samme fart og samme is, for å si det sånn, så... Åja. Men vi har to av stenen, så svenskene får I det minste toppen ett poeng. De lå jo en stund an til å få to. Bør han her prøve å sette den på utsiden av garden? Det virker som Morten Søgaard viser. Det med kosten og prøve å sette den inn mot sentrum. Eller tar han en sjanse på å gå gjennom porten? Ja, han forsøker å gå gjennom porten. Nøyaktig samme sten som I stad. For du så, det var jo bare denne halv centimeter nå, og det litt større åpning. Men det et uhyre vanskelig slag. Han har jo en veldig fin beregning, Sjur Loen, og han ligger der I denne sliding-stilen. Oi, så setter han en veldig hard sten. Han vil prøve å gå på den norske, tror jeg, og la den slå ut den svenske. Du har rett. Det gjør den. Ja! Fantastisk! Får vi også, jeg tror vi vinner 2-0 I denne omgangen. En fantastisk sten. Han gikk altså på den norske. Og lot den slå ut den svenske stenen. Se her. Den var nok enklere å klare enn porten. Og så går denne hvite norske stenen på den svenske shotten. Og slår den ut og blir selv liggende. Og vi vant denne omgangen med 2-0. Og vi har redusert til 5-4 etter 6 omganger. En fantastisk fin sten av Sjur Loen. På bane 2 det to stener igjen å spille I den åttende omgangen. Skottland vant den sjuende med 3-0 og leder 8-3 etter 7 omganger. Ken Horton setter skottenes siste sten. Skottene har 3 stener I boet og kan altså faktisk avgjøre kampen nå. Selv om sveitserne har siste sten I åttende omgang. Den stenen vil gå fint inn I boet. Og det betyr at de har 4 stener. Nærmere sentrum enn sveitsernes nærmeste, og jeg tror nok at, eller I hvert fall mulig, at sveitserne vil bryte da kampen etter den åttende omgangen. Det har de full anledning til. Jeg må også fortelle at svenskene valgte å blanke den sjuende omgangen mot Norge, slik at den endte 0-0, og det står stadig 5-4 etter 7 omganger mellom Sverige og Norge. Nå skal den sveitsiske skip... Pavel Hofer setter den siste stenen I åttende omgang. 4 stener der inne. Det klart at han tenker seg vel om for, som du sa, får skottene nå 3 eller 4 poeng, så har de vunnet kampen og dermed sølvmedalje. Så det veldig vesentlig for sveitserne. Men jeg tror nok de taper uansett hvordan det går med denne stenen. Jeg må også bare nevne så vidt det at på bane 3 det en veldig moderne curling I øyeblikket med typisk take-out-spill, altså hvor de stadig blanker eller prøver å holde boet ren. Og svenskene har faktisk bommet med et par anledninger, men over til bane 2 hvor Paul Hofer skal sette åttende omgangs siste sten og har en voldsom oppgave. Enten kan Skottland vinne 4-0. Men det selvfølgelig mulighet for at denne stenen så vellykket at Schweiz kan vinne 1-0. Vi ser, den har stor fart. Ja, den slår nok bare ut. Den kan ikke bli best selv. Kanskje den går igjennom I porten. Jeg tok munnen for full. Schweiz vant faktisk omgangen 1-0. Vi var reduserte til 8-4. Det var en flott sten av Paul Hofer. Og litt heldig, får jeg lov å ja. Tilføye. Se hvor fint denne sveitsiske stenen treffer den yttre skotske og glir inn bak, skyver faktisk på en av de andre skotske også og blir liggende nærmest sentrum og I stedet for at det ble 4-0 til Skottland så ble det altså 1-0 til Sveits I denne omgangen og redusering til 8-4. Men tilbake til bane 3 der
Morten Søgaard akkurat har satt sin siste sten. Og svenskene ligger med skotten. Det vil si de lå med skotten, med skotten. Nå det nordmennene som gjør det, og vi ser at det som jeg nevnte, en svært moderne curling, hvor det bare hvor det få stener I boet, og svært lite guard foran. Det jo litt kjedelig, for så vidt rent taktisk, men det veldig spennende både for de som spiller og for de som ser på, fordi de må lykkes. Det et veldig press. Nå må Bjørn Rundstrøm få ut den norske stenen, og det vil han greie, og bli liggende selv. Og akkurat samme situasjonen igjen som vi hadde for to stener siden. Og Sjur Loen trenger ikke å tenke så lenge på hva han skal gjøre I denne omgang. Det bare å gå opp og sette seg ned. Det svenskene som har siste sten I åttende omgang. Og det Sjur Loen som Lars Tveter nevnte skal sette den nest siste norske stenen. Han håper kanskje å treffe og gli litt over til... høyre I bildet. Ikke bytte plass, men han gjør det. Bare bytter. Og glir litt over til venstre. Her tror jeg Ragnar Kamp vil prøve å treffe den norske stenen I innerkant og gli inn mot midten av boet. Disse fargene, at det farger på de to ringene, det har ingen betydning. Altså, han får ikke mer poeng, fordi om han ligger der eller der, det bare den nærmeste stenen, altså den som ligger nærmest sentrum I boet, eller den, eller de nærmeste stenene som teller. Ja, det være helt klart. Ragnar Kamp. De veier jo nesten 20 kilo, disse stenene. De ser lettere ut når de kan løftes rett. Han treffer. Og gjør som du sa, glir inn mot midten. Men den ligger helt åpen for Sjur Loen. Og han bør vel her da prøve å treffe denne stenen og bli liggende selv. Og da tror jeg svenskene velger å blanke I så fall. Og få en ny 0-0 omgang. Foran de to siste 9. og 10. omgang. Det vanskelig å være I Norge akkurat nå. For så lenge de spiller dette åpne spillet, så vil svenskene beholde siste sten helt I siste omgang. Og når de da leder, så skal det godt gjøres at vi greier å ta dem igjen. Men nerver kommer inn på slutten. Skal vi se. Går så vidt forbi. Ja, nei, den bommer. Og det betyr at Sverige vil vinne da denne omgangen med 2-0 høyst sannsynlig og gå opp til 7-4. Det var jo litt synd at han skulle bomme med denne stenen. La meg skynde meg å nevne at på bane 1 så vant Danmark 16-3 over England og engelskmennene valgte å bryte da etter 8 omganger. Slik at nederst på tabellen så har danskene nå fått 3 poeng. England har 2. Og Nederland vil nok høyst sannsynlig tape mot Vesttyskland og ende på 10. plass med 0 poeng. Men de jo debutanter I dette mesterskapet, og jeg synes at de har vist bra takter, ikke minst mot Norge. Så de kommer sterkt igjen. Ragnar Kamp skal bare nå plassere stenen I boet, slik at svenskene vinner 2-0. Ja, den litt langsom, de koster. Ja, men den har rygg, så han kan gå mot sin egen hvis han kommer inn I sirkelen, og det gjør han. Den glir fint inn. Sverige vant 8. omgang 2-0, og Sverige leder 7-4 etter 8 omganger. På bane 2 så reduserte sveitserne I den 8. omgangen med 1 poeng, og stillingen også 8-4 til Skottland etter 8 omganger. Ken Horton setter sin første sten, det den skotske skippen, og det sveitserne som har den hvite shotten, og den bommet, og sveitserne har stadig, eller leder stadig denne 9. omgangen med 1-0.
på bane 3, Sverige-Norge, hvor altså svenskene vant den 8. Med 2-0, så det tomt bo. Norge har to guardstener, og vil vel prøve å sette den neste stenen da rundt og bak den hvite norske. Mulig han prøver å dytte den inn, for den ligger jo bare ja, en halv meter foran sirkelen. Nei, så køler den alt for mye. Det fordi den har liten fart, den hadde for liten fart, og dermed kommer kølen så veldig på slutten. Pavel Hofer står klar på bane 2 til å sette sveitsernes siste sten i den 9. Omgangen. De har altså den ene stenen sin inn i boet. Og vi vil prøve å få en til. Se hvordan sveitserne koster helt ned på kne. Det klarer de antagelig gjennom porten. Ah, oi, en glimrende sten av Paul Hofer. Men det manglet noen centimeter likevel. Ja. Det var mye forgjeves kosting. Det var perfekt retning på den, men altså den var ulite grann for løs. Han hadde bare trengt å komme på sirkelen, så hadde den vært med. Ken Horton skal sette siste sten i den 9. Omgangen. Og han prøver nok å dytte på sin egen og la den gå mot sveitsernes bak, og dermed så får de poeng. Og det klarer han, kanskje. Nei. Sveits vant den 9. Omgangen med 1-0 og reduserte nok en gang til 8-5. Og så går vi over på bane 3 da, hvor det bare er, ja, det er 6 stener igjen i den 9. Omgangen. Det ingen stener i boet. Norge har siste sten, la meg gjenta det. Og det Bjørn Rudstrøm som skal sette sin siste sten. Ragnar Kamp vil gjerne ha den bak den norske garden, tror jeg. Eller vil han fjerne den guardstenen? Han holder kosten like ved stenen. Det tyder på at han vil fjerne den. Og heller få sin egen der. Nå det jo nordmennene som har siste sten. Og nordmennene bør vinne denne omgangen med 2-0 for å få kontakt med svenskene foran siste omgang. Han går i vår foran. Og det var en mislykket sten. Sånn som det ofte kan bli når det blir litt press på spillere. Curling er jo en kamp med nerver. Horten Søgaard skal sette sin siste sten. Norges tredje siste. Og det skal være et innlegg. Og den bør også køle rundt den norske guardstenen og komme inn bak den. Det gjør den. Vi profiterer. Og de vil gjerne ha den i bakkant av bordet, slik at ikke svenskene kan støtte seg på den. Litt for kort, men ellers helt perfekt. Og som du ser, veldig godt gardert av den hvite norske foran. Men svenskene kan naturligvis gå samme vei. Men nå ligger vi an til å få kontakt igjen. Og det trengs, ellers så kan vi risikere at kampen avbrytes allerede etter 9 omganger. Ja, og på bane 2 så virker det som sveitserne har gitt seg de etter 9 omganger, slik at Skottland vant kampen med 8-5. Det betyr at Skottland har tatt sølvmedaljer. Sverige allerede klare gullmedaljevinnere i Europamesterskapet. Og på bane 1 har Tyskland slått Nederland. Og hvis nå Norge taper for Sverige, så også bronsemedaljen klar, nemlig Tysklands. Der bommet Kamp. Han traff den norske guardstenen og gikk ut selv, men han åpnet samtidig. Men hvis vi nå får lagt inn en til på den andre siden, så spiller ikke det noen rolle. For da har han to norske å spille mot. Men det fortsatt viss. Vi har sett før at de ikke har slått til.
Sjur Loen har to stener igjen. Svenskene har en. Og nå det bare på to baner det spilles, altså Vesttyskland, Nederland 9-1. Skottland, Schweiz 8-5. Og Danmark slo England helt klart med 16-3. Det betyr at i øyeblikket så ligger faktisk Norge an bare til en femteplass I mesterskapet. Hvis de taper for svenskene. Sjur Loen. Vi må ha et innlegg. Og den køler over mot høyre. Den ser ut til å være litt rask. Vil den gå igjennom, eller vil den bli hengende I bakkant? Nei, den vil bli hengende I bakkant. Ja. Men han ville, ja, kanskje han ville ha den så langt bak. Det mulig for Ragnar Kamp å få ut begge de to norske med en sten som han har igjen? 100% med treff så kan det gå, men 98 går det ikke. De ligger litt skrått, den norske I midten ligger litt tilbake foran den til venstre. Slik at treffer han den venstre først, så tar han den, kan han ta den høyre med. Og det helt ideelle, hvis man skal være veldig sjovinistisk, så jo at Ragnar Kamp bommer nå. Ja. Så kan vi vinne den omgangen 3-0, slik at det står 7-7 foran den siste. Ja, han bommet på den forrige, han kan gjøre det en gang til. Og det vet Ragnar Kamp. Det vanskelig for svenskene å beholde konsentrasjonen I og med at de Europamester allerede før denne kampen. Det tydelig at han går på en utslaging. Nå han spent. Han tar den ene bare. Og ligger den nærmest? Det ser sånn ut. Men selv to poeng jo bra. Det gjør at spenningen fortsetter. Vi bør kunne vinne, som Tveter nevnte, denne omgangen med 2-0 ved at Sjur Loen går på den svenske stenen og blir liggende selv. Og dermed har vi to hvite norske I boet. Det jo ganske stor port mellom stor åpning. Ja, akkurat. Det var akkurat det jeg skulle si. Kommer stenen. Den kommer du. Men den må bli liggende. Vi har to. Ja, vi vant omgangen 2-0 og reduserte til 7-6 foran den tiende og avsluttende omgangen, men da har altså svenskene siste sten I kampen. Og her på bane 3 så vi godt I gang med den siste omgangen, og det ingen stener I boet, og den stenen der til Horten Søgaard. Det var Dagfinn Loen. Dagfinn Loen, unnskyld. Den passerte så vidt det var hogline og ligger der som en guardsten. Svenskene greier seg altså med en blank omgang. De leder 7-6 etter 9 omganger. Og det den svenske Thor, Håkan Rudström, som skal sette denne stenen. Og han vil helt sikkert ha vekk den norske frontstenen. De interessert I å holde det åpent I midten. Da må han spille raskt og kan bomme. Ja, det franskmennene som skriker så stygt her. De spiller en jevn match med Italia, og vinneren der kommer kanskje på fjerdeplass. Så det jo grunn til å rope da. Det gikk akkurat som Tveter sa. Disse to stenene byttet praktisk talt plass. Og nå peker Sjur Loen I bakkant, og begynner kampen å tilspisse seg, eller omgangen. Han vil ha den rundt den svenske stenen, og bak. Jeg ikke så sikker. Jeg tror han vil bruke enda en sten til å fylle opp foran. Ja, det tydelig. Den køler jo den andre veien. Ja. Nå må den ikke helt inn. Den ble en fin. Det var en meget vellykket sten. Den ligger nok så nøyaktig på midtlinjen. Nå det fire svenske og tre norske stener igjen I kampen. Og med uavgjort I denne omgangen.
Unnskyld, med 1-0 seier til Norge den omgangen, så blir det altså ekstra omganger. Men la det være helt klart at medaljefordelingen klar allerede. Ved at Sverige blir Europamestre, Skottland blir nummer 2 og Vesttyskland blir nummer 3, så Norge kan i beste fall bli nummer 4. Og her fjerner de den norske hvite. Og glir selv ut til siden. Svensken som nevnt, flere ganger interessert i å holde det rent eller åpent foran midten. Så det var en 100% vellykket sted. Samme oppgave for Morten Søgaard som i stad. Det hans siste sted nå. Ja, den setter han relativt løst. Men de koster ikke. Han så ned i isen, var ikke helt fornøyd, men den går i alle fall ikke gjennom, så den blir med. Litt for nært, men dog, ja, det var en vellykket sted. Den ligger akkurat på midtlinja og litt lenger inn enn den forrige norske guardstenen. Og den skal vekk. Så det Bjørn Rudstrøm som skal sette sin siste sten. Det veksler jo mellom typisk take-out-spill, som vi har sett litt eksempler på nå, og såkalt draw, hvor de altså spiller mer lett og fint og plasserer stenen inn i boet rundt guardstener. Og den treffer den norske stenen og går selv ut. Det ofte på slutten av kampene vi ser dette take-out-spillet. I begynnelsen så forsøker man å sikre seg flest mulig poeng, og så tar man vare på en eventuell ledelse ved å holde så lite stener som mulig i boet senere. Og på denne måten så kan altså ikke Norge vinne. De må nå få en sten inn i boet og håpe at svenskene bommer. Det Sjur Loen som skal sette sin første sten. Det fire stener igjen i kampen. På bane 4 ligger det han faktisk til uavgjort i den tiende, eller 1-0 seier til Frankrike i den tiende omgangen. Og det betyr at det blir ekstra omganger der. Og vi tappte jo både for Frankrike og Italia. Så hvis vi taper for Sverige, så vil en av disse lagene gå forbi oss. Ja, han forsøker å gå bak den svenske frontstenen. Og det klarer han. Men blir det lang nok? Må henge, nei. Det manglet 3,7 centimeter det, på at den skulle henge. Svenskene har diskutert voldsomt hva de skal gjøre nå med sin nest siste sten. Den norske stenen ikke inne i boet, det klart. Og de vil... Det blir for kort. De prøvde på et innlegg. Selv ikke Bjørn Rudstrøm hadde klart å være med og koste inn den. Nå ligger det an for oss. Vi kan greie å vinne denne omgangen nå, for det var en delvis mislykket sten fra Ragnar Kamp. Han ville ha den inn i boet og kanskje bak den norske innerste stenen. Nå setter Sjur Loen den siste stenen i tiende omgang. Hvis han nå kan greie å gjemme den bak den andre hvite norske. Eller bak den røde svenske. Han vil vel kanskje gå helt på høyre på yttersiden der, og så inn. Han bør jo komme litt nært sentrum da, for at ikke svensken med sin siste skal ha for mange meter å gå på når han forsøker å legge inn. Jeg tror han går igjennom porten, jeg. Eller kanskje han dytter inn sin egen foran. Og prøve å få inn både den og sin egen, det jo en sjanse. Ja, da vil han jo vinne, hvis ikke svenskene får det til. Slippe ekstra omgang. Spørs om han spiller på det. Svenskene har jo altså siste sten i omgang, la oss huske det. Nå, der har vi den. Ja da, han prøver innlegg. Og den går igjennom. De må koste så han ikke køler ned på den norske, den svenske, unnskyld. Det gjorde den. Ja, og dermed har svenskene vunnet. De skulle ha tatt den hele veien.
Svenskene har vunnet, de velger å ikke spille sin siste sten, for nordmennene kan I hvert fall ikke vinne. Og Sverige har vunnet med 7-6 I denne kampen. Og Sverige gikk da gjennom turneringen uten tap. En flott prestasjon av det unge svenske laget fra Härnösand. Og står med 9 poeng, Skottland ble nummer 2 med 7, og Vesttyskland ble nummer 3 med 6 poeng. Så følger enten Italia eller Frankrike på fjerdeplass, og Norge vel på femteplass.